Kina skal bli klimanøytrale innen 2060. Verdens største handelsnasjon er i full gang med den grønne omstillingen, og internasjonale selskaper strømmer til landet. Men hvordan kan norske bedrifter gripe mulighetene i Kina? Med meg har jeg Ole Henes, Asias regiondirektør i Innovasjon Norge, Trond Hodne fra Det Norske Veritas og Åshild Nakken fra Lerøy Seafood. Velkommen skal dere være. Takk. Ole, Kina har jo i mange tiår vært en av verdens raskeste voksende økonomier. Hva vet norske bedrifter egentlig om på en måte, det politiske og økonomiske tyngdepunktet i øst? Hvis vi snakker om det norske næringsliv generelt, så vil jeg nok si at vi vet for lite om det som skjer i Kina og mulighetene som er i Kina. Og har vi et par gode eksempler på unntak her som vi hører med fra etterpå. Men det skjer så mye der ute. De kan sluke alt vi kan komme med fra Norge av verdiskaping. Så her gjelder det å henge på for å få en del av det som skjer der ute. Mm, og dere er jo blant de bedriftene som virkelig har hengt dere på. Og det virker jo litt komplisert, kanskje sett fra Norge, et lite land i Vesten, å etablere seg i Kina. Og dere er jo blant de da, bedriftene som har klart å kjempe seg inn til det kinesiske markedet. Og for å begynne med deg, da, Trond, hvorfor er Kina viktig for dere? Kina i dag, de leverer ca. 50% av alle skip som produseres i verden. Innenfor alle segment, også de mer avanserte. Av det markedet her så har Norske Veritas ca. 40% av det kinesiske markedet av de skipene som bygges. Og i tillegg så har vi ca. 30% av det innlandske kinesiske skipsmarkedet av de skipene som bygges til kinesiske redere. Så sånn sett så kan jeg si at Kina er veldig viktig for oss, og det kommer antageligvis til å bli mye viktigere for oss i fremtiden. Åshild, det var ikke lenge siden dere inngikk en avtale med en kinesisk matvaregigant. Hvordan var det for dere å komme inn på det kinesiske markedet? Ja, det har vært nok utfordringer på veien, og jeg tror det som er viktig å huske på her, det er at det er et veldig interessant marked i forhold til utvikling hvor det er i dag. Altså man tenker slik at for når norsk laks ble introdusert dit på 90-tallet, så var det ingen kinesere som hadde hørt om laks. De hadde ikke sett det, de hadde ikke smakt det. I dag er det en veldig viktig merkevare, og den foretrekkes som fisk til rått konsum i Kina. Samtidig så må du være forberedt på at det skjer endringer i markedsadgang. Det kan være nye sertifikater som du må forholde deg til, inspeksjoner, listeføringer. Og det virker som at det nesten aldri avtar. Du må alltid være forberedt på endringer i et slikt marked. Ja, du nevner utfordringer. Altså, hva er de største fallgrubbene, Ola, når det gjelder norske bedrifter i Kina? Det er store kulturelle forskjeller når du skal gjøre business i Norge i forhold til det du møter i Kina. Det er klart, og det er avstander, det er språk. Når man kommer dit og begynner å på en måte tro at man får et grep på markedet, så skal man passe litt på. Har vi fått tak i en partner vi kan stole på? Har vi rettighetene, de immaterielle rettighetene som vi trenger å ha? Har vi orden på det juridiske? Så det er mange muligheter for å trå feil. Kina er annerledes enn Norge på veldig mange måter. Ikke bare teller de over 1 milliard innbyggere, de har en helt annen politisk styre og en tøffere næringslivskultur. Lederen for Innovasjon Norge sitt kontor i Beijing, Rolf Petter Almklov, har tilrettelagt for flere norske bedrifter og mener at Kina er en uoppdaget skattkiste for norske bærekraftige selskaper. Vi i Innovasjon Norge er så heldige at vi har hatt muligheten til å spesialisere oss innenfor de områdene som vi mener er viktigst for norsk industri. Og vi har noen veldig dyktige medarbeidere, både kinesiske og norske, som har lang erfaring i ulike bransjer og sektorer. Og ikke minst, som har et godt kontaktnett innenfor disse sektorene i Kina. With the rapid growth in Chinese offshore wind markets, it is not only the developers that are welcome here, but almost the whole supply chain, from project planning to project management, installation, operation and maintenance, certification and so on. Some corporations can be traced back long in history, such as in shipping and shipbuilding industry. Others are new market opportunities developed in recent years, such as in the field of ocean renewable energy, digitalization, and green shipping.
we are here to help Norwegian business to understand the market and also find business partners. For det spesielle med Kina er også at informasjon er ikke så lett tilgjengelig. Du må kunne ha innpass i de miljøer som vet hva som foregår i ulike industribransjer. Og det er vi så heldige at vi har. Trond, som verdens største klasseselskap, så har jo dere ganske god oversikt over den kinesiske markedet. Og hvilke muligheter ser du for deg for norske bedrifter i Kina? Ja, det er to trender nå som allerede er viktige, og som kommer til å bli enda viktigere fremover for skipsfarten generelt, og det er dekarbonisering, men også digitalisering. På dekarbonisering så går det da på å få skipene til å bli mer drivstoffvennlige, slippe ut mindre CO2 spesielt. Og til det så trenger du ny teknologi, og en vurderer også nye brennstoff. På digitalisering så går det egentlig litt på det samme, at det kan føre til lavere utslipp, bedre effektivitet, bedre regularitet, bedre sikkerhet, og til en lavere kostnad. Så innenfor begge disse trendene her, så har vi veldig mye teknologi i Norge, som vi allerede benytter typisk på flåten i nærskift kystfart i Norge. Men denne teknologien her kan også eksporteres til blant annet Kina, noe som bygger 50% av verdensskip. Så jeg vil si at norske utstyrsleverandører spesielt, tror jeg kan ha en fantastisk mulighet fremover. Vi har også snakket med advokatselskapet Wikborg og Rein, som sammen med Innovasjon Norge hjelper norske bedrifter å ikke tråkke feil. Jeg heter Therese Trulsen, jeg er norsk advokat ved Wikborg Rein sitt Shanghai-kontor. Jeg er også styreleder i Norwegian Business Association i Kina. Norwegian Business Association, eller NBA, er en organisasjon for norske næringslivsinteresser i Kina. Vi har ca. 80 medlemmer og driver aktivt med å informere våre medlemmer om det som skjer i Kina som er relevant for dem. Og vi arrangerer møter og sammenkomster ca. 1-2 ganger i måneden. Den kinesiske forretningskulturen er veldig annerledes. Det er lett å trå feil, og man kan ganske så lett forulempe kinesisk motpart hvis man ikke vet og tenker over hvordan man driver business i Kina. I Kina er det også veldig viktig å bygge opp et tillit til den man skal samarbeide med. Vi ser også ofte at kontrakten ligger som et fundament for videre samarbeid, og at man bygger videre på kontrakten og ikke nødvendigvis er like låst i kontrakten som det kanskje norske selskapet er vant til da fra Norge. For NBA er Team Norway uvurderlig. Vi setter stor pris på å kunne dele utviklingen vi ser i Kina, slik at vi også kan hjelpe norske selskaper videre med vekst i Kina. Og Åshild, du representerer en av Norges største næringer. Hvilke muligheter ser du for deg for norske bedrifter i Kina? Ja, altså vi deler jo det med Kina, at Norge og Kina er de største eksportørene av sjømat i verden. Og Kina er også et veldig viktig land for bearbeiding av ikke bare norsk sjømat. Og med den økte kjøpekraften som er der, med økende middelklasse, så er det et veldig voksende marked for sjømat fra Norge og konsum av det. Ikke bare for norsk laks, som er en spydspiss, men også andre produkter av være seg torsk, makrell, skalldyr, etc. Det viktige for norske bedrifter er at man ser an hvordan man skal finne partnere der. Det er å bygge relasjoner over lang tid. Trond, er det mulig å si noe på en måte, om hva som er de norske fortrinnene når vi da drar ut i verden? Jeg vil si at det er først og fremst en styrke som er veldig gode på, som også er veldig vanskelig å kopiere, det er rundt innovasjon. I Norge så har vi en flat struktur, vi er kompetente, vi jobber sammen som partnere og kanskje til og med som konkurrenter og gjør hverandre gode. Ja. Og som en analogi til skisporten som vi er veldig gode i, så vil jeg si det er akkurat det samme der. De jobber sammen rundt utstyr, rundt treningsmetoder, gjør hverandre gode, men i skisporet så er de konkurrenter. Og sånn er det litt i norsk business også, og det her er en styrke som jeg har, som jeg tror i veldig få land i verden faktisk har en tilsvarende liksom, styrke og kapasitet, og det er som sagt veldig vanskelig å kopiere. Ja, og det vi trenger Kina til, det er jo å skalere. I Innovasjon Norge så er vi opptatt av å skape verdiskaping for norske bedrifter i Norge. Det er det vi skal gjøre. Vi driver ikke veldedighet. Og da må vi ta de gode norske innovative løsninger ut i markeder hvor de kan skalere, sånn at vi kan gjøre Norge til et enda bedre land å bo i.
Og hva vil du si er den korteste veien da, for å etablere seg på det kinesiske markedet? Innovasjon Norge. Ja. Ja, kom til oss, så skal vi gjøre så godt vi kan for at du kan komme deg ut hit, og for at din bedrift kan lykkes i et krevende marked.